mine gutter og jenter og onkler og tanter, og katter og hunder og små elefanter, og gamle og unge og store og små, og brune og hvite og gule og blå. Det er meg en storslagen ære. Jeg var kostymedame for Melvin Dix, scenograf, som da har med scenen her til å gjøre. Så ansvaret for gardiner, fyrstøtt, spiraler, ballonger. Vi kommer tilbake med nye bilder når publikum er inne. Spotlighten er tent, og Melvin kommer snublende ut mellom operiet. Ja, i Melvins manesje, der blir det gøy. Tvilling, spilling, ballonger og skøy. Ok, mamma, opp med hendene, opp med begge hendene, opp og
balkongen. Og da teller jeg til tre, og så kommer det kanskje han hører. 1, 2, 3. Det var ikke så verst. Nå blir alle barna med, alle pappaene og alle mammaene. Da blir det et sommer-Tarzan-feriebrøl. Opp med hendene. Pust inn. Og ut. 1, 2, 3. Det blir deilig å få meg ut. Nå skal jeg lære dere en liten tryllekunst. Og den tryllekunsten, det er å trylle bort en apekatt. Og det kan hende dere skjønner. Da gjør dere bare sånn. Da-da! Joks! Ja, det var litt joks. Vi prøver på en annen måte. Nå skal vi trylle bort den derfra, sånn at den kommer inn i buret. Og da trenger jeg at alle sammen er med på trylleordet mitt. Er det noen som kan det? Krims, krams, krums, ja. Bare ta i over det her, så ikke dere ser hvordan jeg jukser. Sa jeg jukse? Jeg mente trylle. Er dere klare? I vips! Ta-da! Ja, oi. Er det noe som er gærent? Hva er det du sier for noe? Og at du må gjøre det sånn. Ja, sånn som skikkelig trillekunst vil gjøre. Ja, da prøver vi det. Da bare tar jeg over det her, så ikke dere ser hvordan jeg tryller. Ok, opp med hendene. Pappa, opp med luffene. 1, 2, 3. Krims, krams, krams! Da tenker jeg, hvor bra du kom på det. Jep! Det virka. Er du der? Nei, men altså, dere. Når jeg sier at han er borte, så må dere stole på meg. Jeg er voksen. Nei. Da skal dere få se. Se der. Ser dere det? Nei. Det er ingenting der. Og ingenting der. Veldig lite der. Her. Kan dere se kortet? Ja! Men apekatten er borte. Snur kortet. Nei. Nei. Jeg skal snurre. Andre veien. På den andre siden. På den siden her. Nå skjønner jeg. At du liksom ikke skal se på den siden, men på den siden. Hjelp! Nå har apekatten blitt helt vitskremt. Jeg håper den skjønner det. Mens vi har... Og mine damer og herrer, gutter og jenter, apekatten er... Da-da-da-da-da-da! Der! Jeg ser hvor overrasket du blir. Ja, i dag... Nå blir overrasket nå. Der var det jo! Din apekatt. Det er ei lita dyre vise som du nå får høre. Dyre meg i Afrika og hva de har å gjøre. Oja, oja. Oja, oja. Stopp. Det er ikke mange voksne som sang med munnen igjen.
Det kalles for buktaling. Da synger de sånn. Du er deg litt og du er ute som rød og rød. Får du så mye utfyllende? Ja, nå fikk jeg en idé. Hvis alle barna kan vise de voksne hvordan de skal synge Oya Oya Mahana, da kan det hende de voksne tør. Alle barn, 1, 2, 3. Oya Oya. Kjempebra! Kjempesupert! Skikkelig bra! Og så de voksne, 1, 2, 3. Når du leser,
skikkelig skumle greier. For eksempel... Er ikke det skummelt? Da skal dere høre her. Nå skal jeg lese litt fra Carus og Baktus. Skal dere høre at det er skummelt, da vil du gå meg i vannet. Vær så snill. Jeg vil ikke høre at dere holder på å tisse på meg. Men det går nok bra, da, for jeg bruker up and bow. Men nå kommer et lite utdrag fra skrekkromanen Carus og Baktus. Av barnas skrekkforfatter Torbjørn Egerud. Ser du den? Ja, fint. Så det gjør jeg. Nå, Carus! Jeg er redd, ja. Hva er det som durer sånn? Spurte Carius. Det er noe stort, stygt og blankt, noe som durer og går rundt, sa Baktus. Å fy! Å fy! Å fy! Nå tar jeg det. Å, sa meg. Kan du jo holde den skrekkboken der? Du er rett slått ut. Du, nå skal vi prøve noe tankeoverføring. Har du prøvd det før? Nei, det her, det er bare noe vi skal prøve på. Det er ikke sikkert det går. Det er litt spennende å prøve. Jeg har tatt med tre bøker, skjønner dere. En til av den samme skrekkforfatteren. Han ligner veldig på kardemommebyen, men det heter Musikantene på Kortebyen. Holder det? Og så, min store favoritt, superhelten. Og dere alle superhelter. Ole Brumman. Nei, ikke Batman, nei. Du. Nå skal du velge deg en av de bøkene der. Her, tenk litt til. Da er det kanskje jeg vil finne en bøk til å ta inn av lyst til. Du valgte en? Du vil ha det? Ja, ok. Da tar jeg ditt vandre. Kan ikke du gå bort klokka der borte? Og så velger du deg en side i boka. Bare velg deg en side. Så skal jeg finne frem til et ord på den siden, og så skal hun sende det over til meg, sånn. Zup! Det blir nesten X-Files. Melvin Mulder. Da må du være skurken, da. Du, har du valgt en side? Ja. Hvilken side er det du har valgt? Ok. Se på første ordet på den siden, så tenker du på det ordet alt det du kan. Og så holder du, for eksempel, ja, så må du se på meg, og så må du holde handen din sånn, og så zup, bort til meg. Er det? Du tror det ikke, før du får se det. Åja! Det går veien. Ja, skal vi prøve? Det blir spennende. Det er ikke sikkert de får det til, men... Oi, det var langt ord. Som jeg sa, det er ikke hver gang det går det her. Kan ikke du komme bort til meg? Men hvis vi ikke klarer det, så må dere love oss å klappe kjempemye for hjelperen min. Kan ikke du lese første ordet som står på oss? Oi. Musikantene vandret glade og mette videre på byen. På veien til byen. Dere tror ikke, for dere får ikke se det. Ordet som kom til meg, det var nemlig musikantene, som du sendte til meg. Bravo! Vi skal få en pensjonert tungvektsbokser. Men vær så snill, jeg tror ikke han skal ligge for mye ut i sola. Da kan han få solstikk, og da stikker han helt av. Men de har lovet meg at de skal passe på enten nede i informasjonskiosken, nede ved inngangen, eller om du går mot den bakeributikken rett her i Lekeland. De passer på den. Den skal du få med deg. Du får Melvins ballongpose. Det er med klippet. Du klarer helt sikkert ikke å blåse dem opp. Og så er det Melvin Tix-kassetten. Det er så mye Spice Girls på. Den er litt fint, ikke vel? Tusen takk for hjelp av.